What's up, G's? Welcome back for some more Paragon gameplay. Hope you guys enjoyed the video. Please post some comments, hit the like button, and give us some feedback. Thank you and have fun. Okay, without it. Okay. I like it. Du må løpe. Jeg tror jeg killet den der. Var det? Skyt den. Fy! Det er lenge siden jeg har sett noen bruke feng nao. Olle. Jeg visste at du var der, da. Fy faen, ass. Jeg tror jeg kommer inn uten å bli sett. Der, nå er det ferdig.